som er overkommelig, og da skal vi gå på side 32 i kompendiet. Ligning med en ukjent. Og da vil vi starte, introdusere denne seksjonen med å si at hvis du for eksempel har en tradisjonell produksjonsbedrift som har et produkt, nesten sånn samlebåndsprodukt, som for eksempel Oscar Sylte eller Glamox eller hva det skulle være, så er det sånn at da har du ofte oppstartskostnader, og jo mer du produserer, jo større utgifter har du. Og ofte så modellerer vi det i bedriftsøkonomi med at det er en lineær sammenheng mellom utgifter og kvantum. En lineær sammenheng har dere kanskje hørt om før, eller også på, sagt på en annen måte, en førstegradsligning. Så for å modellere, det betyr å beskrive økonomiske system fra den økonomiske verden, så bruker vi ofte ligninger, og veldig ofte bruker vi også lineære ligninger, eller førstegradsligninger. Og det er det vi skal lære om nå. Slik at derfor så vil jeg introdusere det kapitlet her på side 32, med å si det at det her er veldig viktig og veldig mye anvendt i økonomiske sammenhenger. Og da definerer jeg bare en førstegradsligning på den måten her. Oi, sånn. Nå ble det gult. Og hvis vi ser på denne på side 32, hva som gjør at dette er en førstegradsligning, er noen som ser hvorfor det er hensiktsmessig å kalle dette en førstegradsligning? Hvis du bare kladder litt da. AX pluss Bjørnar. Ja, og da finner vi nullpunkter til den da. Men hva er det som er en her? Hva er det som er variablene og hva som er parametrene, slik dere ser det? Ja, det er parameter. Kan dere gjerne skrive på sånne piler hvis dere vil. Og hva er variabelen? Ja. Så det betyr at hvis vi for eksempel har produsert x antall varmeovner da, på Glamox, eller hvis vi produserer null varmeovner på Glamox, da forsvinner leddet her, og så står vi bare med B, hvis vi har en funksjon f av x. Eller utgift av x, kanskje vi skal kalle det. Utgift av x. Og så la oss si nå at før vi startet å produsere noe som helst, la oss si at vi produserer null varmeovner, så er det fortsatt en B. Hvordan skal vi da økonomisk tolke konstanten eller parameteren Bjørnar ut fra et økonomisk perspektiv? Ja, det er utgift, men hva slags utgift? Faste utgifter, ja. Det er rett. Oppstartsutgifter da, i akkurat Glamox-tilfelle. Men det er faste utgifter, ja. Det er helt rett. Det er kanonbra. Så den parameteren her er ofte forbundet med faste utgifter. Grunnen til at jeg starter kapitlet her med å si det her, er det at jeg får ofte spørsmål, både fra salen, men også fra andre sammenhenger. Hva er vitsen? Og det blir mye klarere for oss etter hvert. Parameter, det er, hva jeg skal si da, litt tullete sagt, ikke en variabel. Altså det er konstanta, ofte. Det er konstanta i det her nå. Og hvis du for eksempel skal beskrive ei bedrift Oscar Sylte, så har de andre konstanter for Arne og Bjørnar enn det for eksempel Glamox har. Så ei bedrift har noen parametre for Arne og Bjørnar, altså vi kan kalle det sånn da, A Glamox er lik 17, og B Glamox er lik 32, mens A Oscar Sylte, som produserer brus, har
3 och A B Oskar Sylte är lik 5. Det är bara konstanta parametrar som parametriserar, beskriv den ena bedriften kontra den andra. Men i Oskar Sylte sammanhang så är x:en vad för något? Det är en variabel, ja, och konkret så betyder det antal liter brus. Antal liter brus den producerar. Men hva tror du det kan vara i Glambox-sammenhengen? Hva kan x-en da typisk være? Ja, antall produserte varmeovner. For eksempel, hvor mange varmeovner produserer du per dag? Og hvor mange liter brus produserer Oskar Sylte per dag? Så i det ene tilfellet så er variabelen x antall liter brus per dag. Og i det andre tilfellet så kan x-en være antall varmeovner produsert per dag. Variabel, parameter, konstant. Den där varierar. En variabel är variabel. Den varierar. Men en konstant eller parameter, den är konstant. Och så kommer huvudpoängen mitt då, i förhåll till det vi ser där, första gradsligning som jag tror akkurat kommer utanför skärmen. Hvorfor kaller jeg det første gradsligning? Det er faktisk et veldig godt forslag, men det er ikke riktig. Det er ikke fordi at det er bare en variabel. Hva er x-en opphøyd i? 1, ja. Den er opphøyd i 1. Står en usynlig ener der. Så da er den... Det er derfor jeg kaller det første grad. Og da skal dere få lov å gjette da, hvis jeg kaller en annen funksjon, utgift der, hva skal jeg kalle det? Kostnad da. Nei, det var ikke en god, for å si konstant. Kostnad k av x da. Hvis vi har ax i andre pluss b, hva tror dere dette er? Det er helt rett. Så derfor så går vi nå lenger ned. Som sagt, variabelen x er i første potens, altså det er bare en ener der oppe. Så hvis vi da bare ser to eksempel på første gradsligninga, nå går vi helt ned, på midten på side 32. Side 32. Da har vi at x minus 4 er lik 6 pluss 2x. Dette her er en ligning. Og hvilken grad har den ligninga her? Første grad. Det var eksempel A. Eksempel B. Vi skal ikke løse dem nå, vi skal bare illustrere hva vi mener med første, andre, tredje og fjerde. En halv pluss 3 fjerdedels x er lik minus en tredjedel. Hvilken grad har den ligningen her? Første grad. Ja, men det har noe to konstanter her da. Ja, hvis vi ser på definisjonen, ax pluss b, det er en ukjent, ja, men vi har liksom to konstanter da. Så hvordan skal vi gjøre det her da? Hva er a og hva er b i dette tilfellet? Ja, la oss, hvis vi tar den karen her da, over på andre siden, skal vi gjøre det? Hvordan pris må vi betale hvis vi flytter den på andre siden? Precis. Da må vi skifte fortegn. Så da får vi en halv pluss 3 fjerdedels gange x, og så en tredjedel er lik. Hva så står igjen her? Nå, etter at vi har flyttet den på andre siden? Null, ja. Det er ikke noe på den siden. Ok, hva kan vi gjøre nå? Hva kan vi gjøre med så to tallene der? Ja, hvis vi først prøver kalkisen da, hvis det er kanskje ikke rett metode da. Men prøv kalkisen først, en halv pluss en tredjedel, hva er det?
En halv plus en tredjedel. Jag har också funnit svaret. En halv är 0,5. Vad är en tredjedel? 0,333. En halv plus 0,333, vad det blir? 0,80333333. Okej, okay, ska vi lära det? Ska vi lära lite jämta det vi har lärt en gång till. Har ni lovat gången här med en ener? Vilken ener har du lyst att du ska gånga med? Tre. Tre, ja. Vi lyssnar gången den med en. Vi lyssnar gången den med en treer. Och då har vi delat med en treer. Och vi må gånga. Vad ska i gånga han karen där med? Gånga den med to, och så gånga den med to. Vad får vi då? Vad får vi här? 3 sjättedelar plus och sen karen här. 3 fjärdedels x plus 2 sjättedelar är lik 0. Varför var det här så viktigt? Jag får lika någon. Då de lika källaren, lika namnet. Och vad kan vi göra då? Då kan vi plussa samman denna karen och denna karen. Och då får vi 3 fjärdedels x plus, och vad blir det då? Kanondra. Vad är vår Arne? Vad är vår Arne? Och vad är vår Björnar? Är rätt? Vi kommer säkert inte till att lära så mycket om det här i förkurset. Kommer an på hur långt det kommer, men i huvudkurset kommer du att lära det. Den koefficienten A här. Vad är det för något? Är det, hvis vi ser på kurva? En linjär kurva, hur ser den ut? Krummer den sig eller hur går den? Det är rätt linje, ja. Detta är en rätt linje. Och det kan vi gärna skriva på här. Eller vi kan skriva det senare, vi kommer till det senare. Men detta är rätt linje. Och A är ofta styrningstalet till den rätta linjen. Men det ska vi komma lite tillbaka till. Ja, och så starten på 5 sjättedelar. Det är faktiskt. Ja, den skär y-axeln vid 5 sjättedelar. Och vad är den fysikalska tolkningen av den Björnar-konstanten? Ekonomiska tolkningen, menar jag. Det är faste utgifter, rätt och slett. Så faste utgifter för den där grejen här, det är 5 sjättedelar. Okej. Okay. Nu ska vi ta och visa hur vi generellt ska lösa första gradsligningen, och då ska jag visa med ett exempel på hur slags operationer som i hopp och tur att docker har varit borta för. Så då slår vi upp på sida 33 i kompendiet. Visst alla kan slå upp där, så ser vi på det samma. Sida 33 i kompendiet. Vi ska lösa ligningen, lösa första gradsligningen. X minus 4 är lik, och så ser vi på 4 operationer. Operation 1 först, x plus 4, 6 plus 2, x. Vi ska lösa den ligningen. Vad betyder det att lösa en sån ligning? Vad det betyder? Vi ska finna x alene, vi ska finna ett uttryck för x. Det är helt rätt. Så det att lösa en ligning är att finna den okända x. Och det här kunde ha varit ett ekonomiskt exempel som säger till exempel hur mycket vi ska producera av en viss vara eller viss enhet för att uppnå ett optimum i en eller annan förstånd.
Så vi ska se på økonomiske anvendelser av dette her ganske så snart når hovedkurset begynner om en og en halv uke. Ok. Hvis vi skal ha X alene, hva foreslår dere at vi gjør? Ja, vi kan ta 4 over, og det å flytte 4 over, da må vi skifte fortegn. Det vi egentlig faktisk gjør, for hvis vi har her, skal jeg skrive en triviell ligning da, det vi egentlig faktisk gjør, 7 lik 7, det en triviell ligning. Men hvis du, det jeg har lov å plusse på et tall på begge sider, det har jeg faktisk lov til, hvis du gjør det samme på begge sider, så er det lov, kan jeg enten gange, det er lov, hvis jeg har 7 ganger 7, 7 er lik 7, så er det lov å gange med 3 på begge deler, men det er også lov å plusse med 3 på begge sider. For det her blir jo 10 er lik 10, ikke sant? Det er fortsatt riktig. Så jeg har lov å plusse på begge sider. Ja, det er egentlig sånn jeg burde gjort det. Der, for den plussen er ikke med. Så det vi egentlig gjør, hvis vi skal ha den her på andre siden, det som egentlig er regel, ok, jeg ser, jeg plusser på 4 på den siden, og så plusser jeg på 4 på den siden. Og da ser vi at den går mot den, og så får jeg 6 pluss 4, og det er 10. Da får jeg x er lik 2x pluss 10. Nei, vi blir så gode i dette her ganske fort at vi bare flytter den over og flytter fortegn. Men det som egentlig er bakgrunnen for det, det er at vi plusser på samme tingen på begge sider, for det er lov. En loveroperasjon. Men vi begynner å bli så, det har vi lært fra videregående, at det vi har lov til, det er at nå kan jeg trekke fra minus 2 her, og så kan jeg trekke fra minus 2 her. Da går akkurat den mot den. Da står jeg med her. Hva er det her for noe? Minus x, ja. Og hva som overlever på den siden? Sånn. Og nå, hva har jeg lov til nå? Kan jeg gange med etter at han lurer på begge sider? Er det lov? Ja, eller bare gange med minus 1. Hvis jeg ganger med minus 1 her, da må jeg også gange med minus 1 her. Og minus sier. Og her står det en usynlig pluss. Når det ikke står noe, så er det en usynlig pluss. Pluss og minus sier. X er like minus 10. Det er løsningen på vår første gradsregning. Så hvis vi gjør en operasjon på ene siden, så kan vi gjøre også en samme operasjon på den andre siden. Du ser her, vi kan legge til, vi kan trekke fra, vi kan multiplisere med, eller dele på. Hva er det vi ikke kan dele på? Null. Bra. Dette her tror jeg dere kan. Og da har vi bare et eksempel her. Fokus som vi kan løse en ligning, og det, nå har vi gjort det flere ganger, så jeg vil at dere skal se på den der på side 34, og løse den selv. Ok. Og hvis vi ser også på side 35, der har vi også en ligning. Men hvordan ligning er det? Hvis vi ser øverst på side 35, hvordan ligning er dette der? Er det der en førstegradsligning? Ja, ble det sagt. Hvorfor er dette en førstegradsligning? Det står i kjelleren. Ja, men står den i kjelleren? Ja, det er fortsatt bare opphøyd i et eller annet 1, selv om den står i kjelleren. Og om den står i kjelleren, så går det alltid an å manipulere og gange og dele på saker og ting, slik at vi får den opp i dagen, eller opp i toppen. Det går an.
slik at det fortsatt en førstegradsligning. Nå skal vi gjøre noe kjempeartig, fordi at nå har jeg lyst til å bruke et eksempel. Nå går alle på side 36. Nå har jeg lyst til å vise dere et eksempel som jeg vet at de studentene som har vært før dere på Høgskolen i Molde, på Handelshøgskolen i Bergen, på London Academic School, har hatt problemer med i årevis. Det er å løse og finne multiplikatoren for generalbudsjettligninga, og den skal vi løse sammen nå. Det betyr at de av dere som skal ha makroøkonomi, og jeg tror faktisk de fleste av dere skal ha, og jeg tror alle økonomene skal ha det før eller senere, kommer til å komme bort i dette her, og jeg har hentet oppgaver her fra økonomiverden, fra makroøkonomiverden, og nå skal vi løse oss sammen på tavla. Det er noe som studenter opp gjennom årene, økonomistudenter, har hatt kjempetrøbbel med, fordi at de ikke har kunnet nok matematikk. Og nå skal vi vise dere å svare på spørsmålet: hva er vitsen? Nå skal jeg vise dere hva vitsen er. Så slå opp på side 36 i kompendiet, så gjør vi denne her sammen. Er det noen som har hørt om generalbudsjettligninga før? Opp med han. Bra, da er dere på rett sted, for da skal dere få høre om henne nå. I søk 100 makroøkonomi lærer man en ligning som heter generalbudsjettligninga. Generalbudsjettligninga er forenklet fremstilling av økonomien i et helt land. Og så makro betyr liksom å se på verden i et litt stort bilde. Altså litt tullete sagt, ta et romskip, kjøre ut i verdensrommet og se ned på jorda utenfor for å få hele verdensbildet, bokstavelig talt. Makro betyr det at vi ser stort på det. Og det er det makro er, i motsetning til hva for noe? Hva er motstykket til makro? Det er mikro. Nesten som et mikroskop der vi ser på veldig små ting. Generalbudsjettligninga er en forenklet fremstilling av økonomi i et land. Ligningen beskriver makroøkonomien til land når den er i likevekt. Og la oss skrive opp det. Eksempel. Side 36. Land i likevekt. Altså at det er likevekt i det økonomiske markedet. Og det her, altså den økonomiske bakgrunnen for dette her, er det vi lærer om mer i makroøkonomi, men veldig enkelt fortalt så er det at tilbud av varer og etterspørsel av varer er i balanse. Altså hvis det er ubalanse mellom tilbud og etterspørsel, ja, litt tullete sagt, da blir det veldig mye styr, og da blir det ubalanse i markedet. Men forutsatt at et land er i økonomisk likevekt i den forstand som vi nå sa, da, og bare da, gjelder følgende ligning, at R er lik C pluss I pluss Gunnar pluss X, hvor R er lik inntekt. Hvorfor tror dere vi har brukt R for Ronny, skal jeg si, på akkurat inntekt? På engelsk så heter det revenue, og det er inntekt, altså nasjonalprodukt. C, og det er altså konsumfunksjon, consumation, konsumfunksjon. Konsum, hva det betyr? En gang til. Forbruk, ja, bra. Konsumere, altså det er C da. I, det er investering. Og Gunnar er lik offentlige utgifter
Och x, jag tror vi ska pröva att spara lite tavelplats, så får du skriva här, x är lik export netto sådan. Detta är ligningar. Det här är en generella ligningar, och då kan var enkelt av dessa modellera en ekonomisk situation. Och då det här kommer ekonomin in i bilden, hur vi ska beskriva en ekonomisk system, beskriva en ekonomisk situation med hjälp av matematik. Och då är en också sett i ISLM-modellen som vi inte ska gå in på här, i ISLM-modellen, men här ska vi lära mer om, och här ska vi bara ta den modellen för gitt, och så lär jag dig mer om detta senare. Att den är C0 plus CR minus T, och x:en för export, det är en eller annan x0 minus Björnar gånger stora R. Huska dere forskjellen på det å sette indeksen opp og nere? Er dere som husker forskjellen på det? Ja. Bra. Da skal jeg fortelle, jeg tror ikke noen hørte det, men det var helt rett, så jeg skal repetere det han sa. Jeg skal faktisk bruke det navnet som han sa, huskemerke. Det var et bra navn det, huskemerke. Det här är bara ett huskemärke där nere. Mans uppe så är det en exponent eller potens. Bra? Så ska vi se vidare här nu med den modellen. Finn ett uttryck, och det här är uppgiften. Finn ett explicit uttryck för inntekten R, revenue. Vi ska finna ett matematiskt uttryck för inntekten stora R till ett land i ekonomisk likvikt. Gitt att det landet kan beskrivas av den modellen vi nu har gitt på tavlan. Uppgave: finn intäkten R. Det är uppgåva. Lösning. Kosten föreslår dock att vi angriper den uppgåva här. Ikke det tekniske detaljer, bare sånn i prinsipp. Hvordan skal vi angripe en oppgave her i prinsipp? Har dere noen forslag? Bruke den ligningen som plasser C. Ja. Det var også rett at jeg har lyst til å gjenta det. Og det hun sa, det var at vi setter inn uttrykket for C og X i henhold til ISLM-modellen og løser med hensyn på store R. Hva betyr det å løse med hensyn på? Finne R alene. Få den for seg selv. Isolere R. Ok? Da kaller jeg ligningen her for stjerne, for eksempel. Og så setter jeg inn ISLM inn i stjerne. Setter ISLM inn i ligningsstjerne. Da får vi. Og starte bare med å skrive opp det det er. C pluss I pluss Gunnar pluss X. Er lik. Hva er C? Jo, det er det uttrykket der. Bare sett inn den. Har vi et uttrykk for I? Nei, så det kan vi ikke gjøre noe med. Har vi et uttrykk for Gunnar? Nei. Det kan vi ikke gjøre noe med. Har vi et uttrykk for X? Ja.
Så hva skal vi skrive her nå for C? I stedet for C så skriver vi C0 pluss lille C gange store R minus T I G. Og X da, hva skal vi skrive der? X0 minus Bjørnar gange R. Det er rett. Det er rett. Ja, ok. Men nå skal vi løse opp parentesene her. Er det noe vits å ha parenteser her? Aldri feil å ha parenteser, men er det noe vits? Ok, noen sier ja, noen sier nei. Ok, du tror det nødvendig her, men det nødvendig her da? Det den som R minus T, den må jeg vise. Ok, men den her da, trenger vi den? Trenger vi parentesen her? Noen sier ja, noen sier nei. Her står det pluss foran. Og når det er pluss foran, trenger vi egentlig en parentes da? Ja, men det står noe minus der da. Det blir noe minus den. Så fordi at det står pluss foran her nå, da spiller ikke noen rolle. Men er det ikke det som står i parentesen en formel for seg selv, som skal finne frem til et svar på? Formelen er ikke, i parentesen er ikke en formel for seg selv sånn sett. Det er at her er det, vi bare setter inn for den x'en her, og så sånn. Så her, bare sette inn for den. Du ser jeg har satt inn for x da. I stedet for x, så har jeg satt inn dette fordi at den var oppgitt her. Så det er ikke noe som regnes ut for seg selv for å finne det uttrykket du trenger for å passe inn med resten? Nei, det er et uttrykk som er oppgitt, så vi bare bytter ut den x'en med dette fordi at x'en var gitt ved det der. Okay. Så det er bare fordi den her var oppgitt, så det her kan vi si oppgitt i oppgaven. Oppgitt, kan du gjerne skrive i kompanjen hvis dere vil, oppgitt i oppgaven, og det er på en måte folk har funnet ut at det er sånn da, og vi bare tar det for gitt her nå, for vi skal bare se på matematikken rundt dette her nå. Så økonomer, sammen med matematikere ikke nok, har funnet ut at dette er en bra beskrivelse for konsumet, altså forbruket til et land, mens det her er et bra modellering for eksporten til et land. Det har økonomene og matematikere funnet ut sammen. Så det eneste vi gjør, når vi bruker en ligning her, så den her gjelder generelt. Relativt generelt, så lenge det er likevekt. Så bruker vi da den x'en der, som er oppgitt til å være pam-pam. Vi setter her bare inn hit. Og hva gjør vi med den her da? Hva gjør vi med den? Sett den inn der. Sånn. Kjøper dere den? Dette her var bare oppgitt, og så setter vi det inn i den generelle ligningen, som gjelder alltid så lenge det er økonomisk likevekt i et land. Ok. Og da spør jeg spørsmålet en gang til. Starter vi bakerst da. Trenger vi strengt tatt den parentesen her? Nei, vi gjør ikke det. Fordi at det stemmer. Det er pluss foran der, så da trenger vi ikke den parentesen. Det er helt rett, så da bare tar vi den vekk. Her da. Hva er det som står foran her, en usynlig? Trenger parentesen her da? Nei.
Nei. Tar vi bort denne. Her da, trenger vi parentesen der? Ja, det gjør vi. Så la oss bare se litt på det her nå og regne det her ut. C0'en der, pluss, og hva blir C ganger R? Ja, det blir C ganger R. Og så blir C ganger minus D. Den gangen den blir C ganger T, ja. Pluss, I'en kan vi ikke gjøre noe med. Gunnar da, kan vi gjøre noe med den? Nei. Pluss x0 minus b ganger r. Ok? Så setter jeg bare en strek der og en strek der som mellomregning. Ok. Hva nå? Hva er det vi skal finne? Hva er oppgaven vår? Ja. Hvordan side foreslår dere vi skal samle R-ene på? Det synes jeg var et godt forslag. Hvor er det vi har R-ene? Ja, vi har en R på venstre side allerede. Det er jo bra, en god start. Og hvor har vi flere R-ene? Der har vi en R. Ingenting der, ingenting der, ingenting der, ingenting der. Men skal minusen være med? Ja. Så hvis de vil ha den her på andre siden, og jeg vil ha den karen her på andre siden. Og først da så har jeg jo en R-en der som vi startet med. Og hva skjer med nå hvis jeg flytter den på andre siden? Minus, ja. C ganger. Ja, bra. Og så skal vi ta den av på andre siden, og da blir det pluss, ja. For tegnskiftet. Pluss. Bjørnar ganger Ronny er lik. Og hva er det som overlever på høyre siden da? C0, ja. Pluss. Minus heter bra. Pluss Inge. Pluss Gunnar. Pluss. X0, ja. Bra. Er det noen som har lyst til å fortelle meg noe? Det er helt riktig, men jeg tror ikke det var noen andre enn I som hørte det. Det var helt rett. Er det flere som har lyst til å prøve seg? Er det noen som har lyst til å si meg noe? Ja, fellesnavner. Det er ikke fellesnavner, for det har noe med bruk å gjøre. Men det er en felles faktor. Så vi kan ta en felles faktoren Ronny, eller revenue. For der har vi en R. Vi har en usynlig ener her, om du vil. Og vi har en R der. Og vi har en R der. Så hvis jeg skriver noe. R gange parentes. Hva skal stå inne i parentesen der? 1 minus C pluss Bjørnar. Helt rett. Og hva, og hva skal stå her? Det samme. Så hvis de er litt late og de er matematikere, så gjør vi sånn. Ja, og nå, men nå vil jeg ha vekk det dyret her da. Hvordan gjør jeg det? Da kan jeg dele på begge sider, ja. For hvis jeg da tar den her og deler på 1 minus C pluss B, og så deler det dyret her på hva for noe? Det samme. Bra. 1 minus Klaus pluss Bjørnar. Ja, hva er vitsen med det da? Ja, hvorfor kan jeg kansellere? Det er jo pluss og minus her. Det er der, ja. Det er gange. Og da kan de ta hele det dyret der mot hele det dyret der.
Hva det som overlever på venstresiden? Kun store R. Og da, nå må vi spandere på oss og skrive litt her da. Det kan ikke være så lat. C0 minus lille C ganger store T pluss I pluss Gunnar pluss X0 delt på hva for noe? En minus C pluss B. Vi vil gjøre ei omskriving til. Vi kunne ha tatt to strek under svaret der. Men jeg har lyst til å gjøre ei omskriving til. Dere enige I følgende? Hvis jeg skriver her, eller vi kladder litt her faktisk, for å spare litt plass. Dere enige at hvis 7 delt på 5, det det samme som 1 delt på 5, gange 7. Dere enige I dette her? For 7, den skal jo opp dit, ikke sant? Kjøper dere den? Kjøper dere da at jeg kan skrive det her som 1 delt på 1 minus C pluss Bjørnar gange og så resten som står her. C0 minus C gange T pluss I pluss Gunnar pluss X0. Kjøper dere det her? Det av samme grunn som dette. Right? Det kan vi gjøre. Men grunnen til det det at nå har økonomene bestemt seg for å si at den karen der den har en helt spesiell navn innen makroøkonomi som dere får lære om I makroøkonomi. Jeg tror det faktisk allerede nå til høsten. Og den her kaller vi M for multiplikator. Og det kalles faktisk inntektsmultiplikator. Inntektsmultiplikator. Så den tingen der, den kalles inntektsmultiplikator, som gjør at alt I alt, jeg må bare prøve å få det her inn på tavla, inn på kamera. Da blir det her, kaller det bare M gange, og så den parentesen med alt det dyre der. Dette der, den M-en der, som ser sånn ut, det en størrelse innen makroøkonomi, som veldig mange økonomer interessert I. Regjeringen og dem som styrer land og styrer store system, skal jeg si store bedrifter, der vi tar et romskip ut I verdensrommet og ser ned på jorda I et større perspektiv, de interessert I hva den inntektsmultiplikatoren For den sier oss noe, om den stor eller liten, så sier det oss noe med hvor bra eller dårlig det går med et land. Det en av flere indikatorer som sier oss noe I økonomiske sammenhenger. Og nå, allerede nå I forkurset vårt, så har vi vist uttrykket for inntektsmultiplikatoren for en spesifikk modell, Og allerede nå vi I stand til å gjøre, jeg vil si, relativt store ting I økonomisk sammenheng. Der vi blant annet har brukt faktorisering for å greie å komme I mål overhovedet, så må vi bruke faktorisering og elementære operasjoner I algebra. Jeg håper nå at det eksempelet der et av flere eksempel som svarer på spørsmålet hva vitsen?
hva er vitsen? Dette er vitsen. Vi tar oss 5 minutters pause, og så gjør vi regneoppgaver i neste time.